Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Og jeg er fremdeles Norway Twins mamma. Mamma Norway Twins. Nei, men gud at det skal være så vanskelig. I dag så er det mat på mandag, og etter at vi la ut vloggen fra morsdagen, hvor vi viste fram tunfiskwrappen og guacamolen, så har vi fått mange kommentarer på om det her er noe vi kunne lagt ut oppskriften på. Det her er jo mammas store favoritt. Hver gang vi skal spise middag med mamma, så vil hun helst at vi skal ha det her. Mens Pia må ha satt det en gang i uka. Ja, så Pia måtte sette ned foten og si, nei mamma, vi kan ikke ha det hver gang. Nå måtte vi ha det en gang til, for vi ville vise det til dere. Så spre budskapet. Ja, og så ville vi ha med mamma da, siden det her er mammas store favoritt. Men det er også for å lære mamma hvordan man gjør det til, for hun har lyst til å lage det selv. Ja, men du skjønner, jeg gjorde jo det. Når dere var på ferie så prøvde jeg, og det fikk de ikke til. Nei, men vi prøver igjen. Men vi tenkte vi skulle lage guacamolen først, og til den så trenger du avokado, sriracha-saus, det her er en sånn sterk ketchup-lignende saus. Så trenger du rød løk, limesaft og cherrytomater. Jeg skal dele og kutte opp avokadoen, mens mamma skal få lov til å dele opp løk og cherrytomater. Og så skal mamma også flytte seg to hakk lenger bort, så ikke Guro begynner å gråte. Ja, nei, men det er ikke noe du gråter for. Du synes det er greit at jeg gråter også? Ja, det er helt greit, ikke? Helt greit, ja. Og det er veldig fine avokadoer du har fått tak med nå. Ja, til den prisen så synes jeg det var... Mamma har nå oppdaget hvor dyrt det er med avokado. Ja, men jeg trodde ikke det var så dyrt. Det jeg gjør med avokadoen er at jeg bare deler den i to. Vi rundt, og så ruter jeg den opp før jeg har den i bollen min, for vi skal mose den, men da er den i mindre biter, slik at det blir lettere å mose den. Så bare lager jeg... Går jeg over og så lager ruter opp i skallet, før jeg skraper den ut med en skje. Da putter vi cherrytomatene opp i den kutteren som følger med stavmikseren. Jeg kommer på at jeg har sånn fancy stavmikser som jeg fikk av kjæresten min. Ja, og hvem kom på det? Jo, mor. Det ble suppe. Så det tok to sekunder. Så var det gjort. Det var heftig. Da bruker vi denne avokadosmosjeren. Er det en ny? Nei da. Det er en sånn eBay, fancy eBay-ting. Jeg ser jo at jeg har kjøpt bra avokado, for det var mye å finne. Så tar vi og holder på knivblad her, og så heller vi opp i tomatene. Det er godt, vet du. Åh, jeg gleder meg. Så rører vi det her rundt. Så har mamma skjært av en hel løk her, men vi skal ikke bruke alt for noe vi skal opp i tunfiskrøra også. Så vi tar bare litt sånn sors. Det er hakka, vet du. Hakka løk. Ja, du kan hakke. Så tar vi opp i litt limesaft, sånn. Og så litt av denne sterke ketchupen. Så kan du få hente deg en teskje og smake. Smake liker jeg. Nå smaker jeg. Det er godt, vet du. Ja, det er godt, vet du. Den er sterk, altså. Ja, ja. Men det holdt jeg på å si, det regulerer du med den sausen. Ja, for det er den som er styrken. Du kan også ha fersk chili oppi der, men det hadde vi glemt å kjøpe, så derfor blir det bare den. Ja, for vi har brukt fersk chili før. Men vi har alltid litt sånn oppi også, men nå bruker vi den til å ta styrken med i stedet. Ja. Neste steg nå er å lage tunfiskwrappen, og det er også veldig enkelt, veldig kjapt, men det du trenger det er rødløk, tortillalefser, majones og tunfisk. Mamma er allerede i gang med å åpne tunfiskboksen her. Her går det kjapt. Ja, vi må bare tømme av. Skal jeg kaste? Så bare får du også bare bryter opp det her litt mer. Tar vi rødløken oppi. Blander den det. Så kan du da begynne på majonesen. Ja, for den tar vi litt av gangen. Ja, majones har vi ikke noe direkte mål på. Hvis vi får ut av flaska, så... Du bare blander til du får riktig konsistens for det du vil ha. Ser greit ut da, kanskje. Nå blir det bra. Nå blir det bra. Det er bra. Vi velger alltid å ikke varme taco- eller tortillalefsene først. Så tar du godt med tunfisk på. Jeg ble fortalt at jeg la det feil på lefsa, så da måtte vi gjøre det her. Kan det være feil? Kan det gå an å gjøre feil? Sånn. Og så ruller vi da tortilla og lefsa sammen.
Da er middagen til mamma klar, og jeg føler at mamma nå har lært hvordan hun skal lage det her selv, har du ikke det? Jo da, kommer jeg har lært. Det? Ja da, det kan godt hende jeg gjør. Ja. Så vær så god, da kan, du ta smaken da. Skal jeg ta smaken? Ja. Skal jeg smake på film? Ja. Smakte like godt som alltid. Ja. Det var da altså tunfiskwrap med guacamole. Hvis dere lager den her, så send oss gjerne et bilde, for det blir kjempespennende å se. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som var med for å lære dette her. Takk for mat og velbekomme. Og så ses vi i morgen. Ha det!